Det var et tilholdssted, et sted som oppdro meg og veldig mange andre. AUF var i økonomiske problemer og politiske problemer, og det var tanker om å selge øya. Og det vi gjorde var, det var noen få fra Buskerud, Kongsberg og Lier, kona mi kom fra Kongsberg, og det var noen fra Oslo som rett og slett bare troppet opp øya og begynte å rydde kjøkkenet. Matkjellene sto jo den der fra mange år tilbake. Vi rydde skogen, vi tømte utedoene, sånn at det kunne være mulig for folk å begynne å komme dit igjen. Og på den måten så ble Utøya reddet. Altså rett og slett ved at folk begynte å komme der, og det ble umulig å selge øya. Og det var jo en utrolig viktig ting der, fordi Utøya siden ble jo et arnested for mange dyktige mennesker som kom inn i AUF og Arbeiderpartiet. Sånn at jeg er jo veldig stolt av at båten som går over til Utøya nå har fått mitt navn.